Det er også tatt av frontaksle, og da har vi lokalisert batteri. Det er helt i hjørnet der sånn. Da må vi bare pirke ut det med en skrutrekker, og da skal det være ute. I hvert fall kan gå et halvt minutt, men skulle bare holde meg en 5-6 sekunder kanskje, sånn at det er fullstendig strømfritt. Da har vi tatt ut batteriet, det ligger der. Der står det 3 volt, 3 enkelte, 37 på. Pass på at skrifta skal være opp sånn at du får i den riktige veien. Og så ser vi der nå. Så man greier å zoome inn. Da har vi da tatt ut batteriet. Der ligger der sånn nå, der jeg har pekt på det. Ja, det gikk veldig greit også å ta ut det batteriet med en veldig liten, flat skrutrekker. Da har vi venta lenge nok, så da skulle det egentlig bare å gå den andre veien og bare få inn batteriet. Pass på å få på alle deksler. Vær forsiktig sånn at du ikke løsner på noe av de plastikkelementer som er her, og gå motsatt vei med å sette inn skrua. Skal vi prøve der og se om det virker. Ja, vi får jo da håpe at batteriet fortsatt er i brukbar stand. Har ikke sett noe på nettet om problemet med det, så da prøver vi bare det. Da er batteriet på plass igjen, så da bare setter vi på den her igjen forsiktig. Og så stopper jeg mens jeg gjør det, og skrur på. Det gikk veldig greit, men jeg måtte hjelpe til på en liten flik oppi hjørnet der. Som du ser, skrutrekkeren min går mot. Bare vipe ut den litt, så gikk det veldig greit. Da bare tar vi og setter på bakre delen før vi begynner å skru. Vi setter da først på baktaklet, sånn som jeg sa i stad, med den som er merket med den gule blyanten. Den delen her sånn, den skal festes inn her sånn, før vi setter på denne plata oppå der. Og så må vi også huske på å tredd inn den der på riktig plass. Det man må passe på her sånn, det er at nede der sånn, så er det et spor for romsilderen der sånn. Det er jo viktig at den kommer inn i hverandre, og at den ikke trykker på sånn at det blir feil. Da får den ikke noe valgtom der. Det er tydeligvis det som er blitt gjort ved tilfellet før, hvor de hadde reparert med da resultatet at den ikke fikk silt om. Så pass på, her sånn er det et knott som stikker ut, skal inn i det hakket der. Eller det er mulig omvendt. Omvendt er det faktisk greit her. Så lenge. Ja, det lønner seg å begynne med å sette den på i bunnen først. Og så har vi det oppe her sånn. Og da lar det seg gjøre å se den svarte knappen ved sida av utløseren oppå der. Og den skal jo da være midt på den derre velgerknappen der, så den blir ikke helt klart der, ser ut som, men pass på det. Da gikk det ganske greit, så kan du jo da teste ved å kjenne her sånn om den virker. Det kjennes ut som det gjør. Da kan vi begynne å sette inn alle skruene igjen. Ja, først så må vi passe på også å få inn den grå dekselet for USB og strømkabel. Den har vi satt på plass nå. Ja, det kan lønne seg å dytte inn den der lille tappen der litt grann, for også å få den siste på plass. Og så passe på igjen at der ser knappen der, den må være midt på den der. Ser ut som det er greit. Da ser det greit ut. Da har vi fått på plass denne her. Og den fungerer.
Det som gjenstår da, det er å sette på den der lokket der til minnebrikka. Det gjør vi neste omgang. Men nå kan vi begynne å skru. Ok, da er det bare å skru. De skruene her er utrolig små. For å få noe på plass. Pass på at de ikke detter inn i kamera igjen, og ikke på gulvet. Men om du får på lesebrillen, så går det helt seriøst. Da er vi ferdig med de på sida ved USB-porten. Den på plass. Da kan vi fortsette med den oppe ovenfor den som åpner porten for SD-kort, eller kortet. Det er ikke akkurat SD-kort. Det er minnekortet. Da har vi den på plass. Og så kan vi ta de fire underne her. Der er det merkesekseren, som er kalt medium lang. Så er det de ekstra kortene rett ved siden av der betegnelsen av det står, eller under an den. Alt dette her er det bare for å undersøke av kamera. Der. Og da kommer den her. Der. Da er det bare å sette på en liten flik som skal under den der. Og så få den under. Det går veldig enkelt på plass da. Så begynner vi med de som er lengst her sånn. Som jeg må på papiret mitt har kalt 5. Fireren. Toeren. Og den siste. Som er trea. Det gikk jo egentlig ganske greit. Bare ta på skruen. Det ser ut som på meg. Det første som skjer da er at vi må legge inn dato og tid igjen. Det går ganske greit. Det er bare opp og ned tasta og for dato, måned og år.
Også klokkeslett. Nå er 10:26. Og da ser vi her, ingen bilder. Det er riktig. Oppe her i stad så sto det feil på SD, eller feil på minnekort. Ser ut som det er i orden. Kan vi få lov til å ta bilder? Sånn. Nå prøver vi det. Det så ut til å gå. Skal vi gå tilbake igjen og se på det. Ingen bilder. Det var jo dumt. Der ble det bilde. Han greide bare ikke å få det. Da er det fiksa, så da kan han ta med bilde på skoletur der det ikke er lov å bruke mobiltelefon. Ok, god tur. Hei, hei.